Har du Alexander Sødlund, 3-2 seier, gratulerer. Ja, det var deilig. Veldig, veldig stor lettelse, så godt med 3 poeng i dag. Du ble målskårer. Hvordan opplevde du situasjonen? Nei, jeg var litt heldig da. Even som kommer fremover med ballen, og så må han bare slå han i plass, og så slår han han gjennom 2 mann, og heldigvis så landet han til meg, og så er det å få tatt et touch, og så dunket til, og så heldigvis så gikk han inn, og det var veldig befriende for alle sammen, tror jeg. Så du tar det på flaksen? Hva sier du? Du tar det på flaksen? Ja, det er klart at det er jo litt heldig der, men det er godt at vi jo kan ha litt flaks nå som ting har gått litt imot. Med seieren, hvor godt er det egentlig å få 3 poeng igjen? Ja, det er godt å slå tilbake, selv om det ikke er vakkert å se på, men vi skaper litt mer muligheter, og da ser vi at vi kan skåre mål, så utrolig deilig, og spillerne er veldig happy og kan få skuldrene litt ned, så det var veldig godt. Det er lenge siden det har blitt skåret 3 mål i en seriekamp. Har dere også noe? Vi håper jo det, men jeg vil ikke si at vi er friske med det nå, men vi viste tidligere at vi kan, og det er godt for oss selv, og så får vi selvtillit på det at vi kan skåre mål, så jeg tror og håper at vi kommer nå, det gjør jeg. Det er jo godt for deg også, å få scoring personlig. Selvfølgelig er det alltid godt å få et mål, men det viktigste i dag var de 3 poengene som vi setter i banken. Hvordan opplever du situasjonen Rosenborg i fortida? Nei, det er klart det er en uvant situasjon. Det er jo både supporter her og klubben og spillere har ikke vært med på dette tidligere. Så det er veldig nytt, men det er da man kjenner at man lever og kjenner hvor godt det er å vinne kamper. Vi har vært litt heldige de siste årene med å vunne mye, og fantastisk er det, og det er sånn vi vil ha det. Men det er en ekstrem utløsning nå, altså, når vi vinner kamper, og det er godt å kjenne på. Er det for tidlig, eller er gullet godt? Jeg vet ikke hvor mange poeng det er, men det er vel en 13 poeng eller sånt, og det er alt mulig. Men er det realistisk? Nei, kanskje ikke realistisk, men man har alltid et håp. Og vi var bak i fjor også, og kanskje ikke så mange poeng, men hvis det plutselig løsner, så vet man aldri. Men da var det færre lag imellom også? Ja, da er det klart det var det da, men vi har alltid å tro, og vi har gode spillere her, og så har vi vunnet serien 4 år på rad, så vi skal nok klare å slå tilbake igjen, det skal vi. Hvor viktig var det egentlig her for mentaliteten? Det er jo sagt av mange at det gikk på syke nå. Ja, det er klart at det er jo mentalt, og du ser jo vi får få en knekk når vi slipper inn det ene målet der bare, sant? Så det er klart at en seier nå, det gjorde utrolig godt, og vi må bare stå i det og jobbe knallhardt, så skal det bli bedre. Og allerede til uka, så er det 2 kamper. Ja. Tiller og Bergen og Brønn. Ja, Tiller, det gleder jeg meg til. Det er fantastisk å reise rundt i distriktet og få spilt mot lokale lag. Det er noe av det artigste vi gjør, så den gleder vi skikkelig til, og selvfølgelig Brann i Bergen også, en skikkelig stor kamp, og håper vi kan gjøre det samme som vi gjorde i fjor og vinne den kampen. Tusen takk og lykke til. Yes, lykke til.